Takk. Vi hører Kalle Halvorsen si at du er en taktiker av rang. Hvor mye av det vi så i dag var planlagt på forhånd? Nei, vi har vel forberedt oss på flere scenarier. I en teamsprint så kan det skje mye. Det vet vi fra tidligere mesterskap. Så vi var forberedt på å kjøre hardt, og vi var forberedt på krig om seieren helt inn til mållinja. Men i dag så jeg en liten mulighet på første etappe til å gi Finn noen meter. Og den brukte Finn veldig godt, og da var det bare for oss å kjøre det vi hadde på de to siste etappene. Hva tenkte du, Finn Hågen, når Petter kom inn til vekslingen her? Jeg ble litt overrasket selv over han. Det er jo sjelden i tet før det gjenstår 100 meter, så da visste jeg at det var en ting som gjaldt, og det var å gå fort. Og, ja, som han sier, så hadde vi litt snakket om det på forkant, så han ga meg en mulighet, og den måtte vi bare ta. Føler du noe ekstra press på deg når du går på lag med denne karen her? Ja, selvfølgelig gjør jeg det. Han har gått mange gode skirenn, og en sølvmedalje hadde vel vært et nederlag for Petter i dag. Så jeg tror jeg kjente litt på det presset. Jeg sov litt dårlig natt. Så. Men det er ikke noe tvil om at du er i god form du også. Hva tenker du i dag om at du takket nei til å gå i går? Akkurat nå er det veldig lett å si at jeg er fornøyd med denne avgjørelsen, så angrer ikke på det. Jeg tror det var lurt, og det var tungt før i går, og da hadde jeg kanskje mistet den lille snerten til i dag, så jeg tror det var en god avgjørelse. Og ingen tvil om at din snert var tilbake for fullt i dag i hvert fall. Jeg synes du var mye rappere i steget nå enn du har vært på de to første distansene, i hvert fall i går. Ja, altså i går så var det såpass løst underveis, så jeg lette etter den gode flyten, og klart jeg er jo mer glad når det er godt føre der jeg bare kan bruke kraft mot underlaget og få igjen for det, og det var det i dag, og da var det artig å gå på ski. Petter, jeg lurer på en ting. Før du skal ut og gå din siste etappe, så står du og følger med på Finn Hågen. Det ser ut som om du står og sier et eller annet. Jeg vet ikke om vi kan få opp bildene her. Hva sier du her? Dere er jo ikke ferdig for å si det sånn. Det er ikke sikkert vi vil vite det, men det er vel det mest for de lagene rundt, egentlig, for å markere at man er sterk i dag og er pigg. Og jeg ble jo veldig inspirert når jeg så Finn gikk. Altså, han på en måte tok knekken på Kalle Halvorsen som skulle kjøre hardt for å ta Finn, og så ble det motsatt. Og da blir du inspirert, og da får du masse energi, og den prøvde å ta med deg ut i etappen. Ja, for de ga opp ganske tidlig. Når de så at du fortsatte tempoet, så ble det veldig sånn apatisk gruppe bak der, som begynte å skule på hverandre. Og når følte dere at det her var safe? Man kan aldri være trygg. Et fall så hadde vi vært sist i dag. Så av å kjøre så hardt som vi gjorde, så blir man stiv, og det er ikke så lett å ta de forholdsvis enkle svingene når man er helt pinnestiv, så da det var selvfølgelig fokuset mitt var å stå siste rundt, men når jeg vekslet med Petter, da vet jeg at han roter ikke bort noe sånt, så da, når jeg la meg ned og pustet ut, da skjønte jeg at det ble gul. Ventet du på noe sprell du, eller? Nei, jeg vet ikke, han har jo sprellet nok, så jeg vet ikke. Det er vel en av de få gangene du har hørt på folk, er ikke det? Jo, nå var det jo mye sprell i vekslingsfeltet før siste etappen, men vi gjorde oss ferdige med det der, og så var det som finnes her. Det handler litt om å holde seg på beina når du går en sånn siste etappe. Du begynner å få litt sånne tanker at du roter bort alt med et fall nå. Så det handler bare om å gjøre ting riktig da, og ikke, ja, folk har gått på smella før da, for å si det sånn, i stafetta. Jeg lurer på en ting, det var en del tull, ikke så mye for dere, men i vekslingsfeltet i dag. Hvor mye øver dere egentlig på å veksle? Vi øvde vel på første veksling. Det var første generalprøve. Så dere har aldri øvd på det før i dag? Nei, jeg klappet Finn sånn på skuldra i går på frokost. Så. Vi ser jo svenskene her hadde trøbbel. De burde kanskje ha øvd en del mer. Ja. Nei, det var ikke. Men det er ikke noe dere har fokus på? Nei, det har vi ikke øvd på. Det er relativt enkel oppgave, så det burde gå bra. Jeg spørs om alle er enige akkurat det er enkelt. Ja, det så jo litt klomsatt ut, så det er helt unødvendig av svenskene å gjøre det. Ja. Petter, vi vet at du er ganske opptatt av musikk også. Nå smiler du fælt, for nå skjønner du hva som kommer.
Det ble rett og slett blitt en liten landeplage, dette her du har satt I gang. Hva det siste du hørte på her på anlegget ditt? Jeg hørte det på... Hører på en gruppe fra Mosvika som heter Guttelim, så de har en del, slagere som eter pinni og mannpip I pumpen, for eksempel. Så. Jeg tror vi stopper det. Jeg mistet headsetet og alt. Det ble for mye for meg. Du skal få mannpip I pumpen. Jeg gir deg mannpip I pumpen. Du skal få mannpip I pumpen. Mannpip I pumpen I kveld. Bra musikk? Ja, så jeg stolt fra plassen jeg kommer fra, men når jeg hører sangen der, så blir jeg litt flau. Det skal jeg innrømme. For å hente det litt inn til VM igjen, dere skal begge gå 5 kilometer. Hva forventningene nå med den formen dere viser I dag? Jeg tror vi klar begge to for å gå 5 kilometer, og det er vel planen til begge nå. Prøve å få det her ut av beina og gjøre oss klar til 5 kilometer, så Finn vant jo I Østersund, så jeg veldig spent på hva han kan få til der. Jeg tror det blir veldig spennende å se han på onsdag. Ja, så vant jo han I Valdifjern, så ekstra spennende kan han komme på. Thomas Vassberg var den eneste helten jeg hadde når jeg var liten guttunge, Petter. Kan du love meg at du snill med han resten av VM? Ja, hvis han snill med meg, skal jeg være snill med han. Det greit. Ja, men hva tenker dere nå? Om ikke alt for lenge, så skal dere rett og slett stå foran alle disse menneskene og ta imot VM-guld? Nei, det blir stort. Det alltid stort å ta imot et VM-guld. Det ikke ofte, og det spesielt. Hva sier du? Ja, jeg gleder meg voldsomt. For han har gjort det før, men for meg blir det helt nytt. Og hvis det... Det like kult som å gå I dag, så gleder jeg meg veldig. Ja, det tror jeg helt sikkert . Tusen takk for at dere kom hit, og igjen gratulerer med dagen. Tusen takk. Petter, jeg vet at du helt sikkert tenker at det bare kos denne jobben her, å sitte her I sofaen kveld etter kveld med Anne Rimmen. Så jeg tenkte, da kan du ta neste intro, hvis det var enkelt her. Det som vanlig noen endringer som har skjedd de siste. Kamera 2 den skulle vært I, eller? Ja. Ja, det var først kamera 3, og så var det 1, og så ble det 2. Kamera 2. Heldigvis fikk de det vel... Du må begynne øverst der. Ok. Ikke alle svensker. Nei, man sier produseren at du må ta det I kamera 1 I stedet. Ok. Ja. Kamera 1. Ja, ikke der, ja. Ikke alle svensker var på stadion I dag. Heldigvis fikk de med seg skuffelsen hjem foran TV-skjermen. Bra. Ja, må...